Det var en pura vanligur dævur i Mumidalen, en høytur og sera svøvnligur sommardævur. Är det tjejligt? Ja, hur händer onkan något spännande långkor? Nej, allt är så geransligt. Vi skulle ganska färna länka utför. Mumriker häppen. Han fjackar alla veteren. Men til sannelig ikke tog leiter av Mumidalen. Ja, men kvui først og så? Jeg kjenner bare av meg at dette må jeg gjøre av av. Kanskje nøyest jeg være sinte borster igjen, så er rettelig suttje hos underfulle dalen her. Svass og tvatt. Her kommer dere. För er alltså en lockne mäveren? En brassmäver, Kaska! God dag, tid. God dag. Dette av Mumidalen? Ja. Leita till efter någon som bor här i dalen. Ja, en har en mumipapa, så leiter en jauar. Kjenner dit han? Och han är pappa min. Så fralukt. Ikke jeg lämna till jag tåsar vi med. Jeg kommer til å være ved Sindaljon tøyenden har en mumipapa. Jo, harskbaroner ikke langer. Hver han? Kjenner din ikke skylman til gjøre? Og i herlands navne. Kjenner du han? Nei, jeg har ikke hørt navnet Grete. Vil ta si at navnet harsk er tikkun helt kjent. Harskbaroner var han skilt med over til i satt av lye, men nei, jeg mener kjent av lye. Nei, jeg smæver. Jeg kan si at tiden vi måtte rannsake og kanna vel og vilja, og er det etnast okna finna tiden, og det tok hun satt å si 5 år. De gjør ikke håsteg av en dag. Vi hadde skilt til å finne mumipapa og avvisen særlig og årsøkken. Til nå så at han eneste nulivande skildmæver og harskbaroner hei, og så satt eisen hans eneste arvinge. Arvinge? Tiden har det alt her svart og bak kvitt. Og jeg kan nå med at skiltet mine være fullført og ta tiden og skrive under alt kjølene. Hva harskagerur? En av okkara seinaste store harragøren som nu blir tiåra. Raksteren og røkten av gæren en stor skilta tja eieren. Skilta? Jeg hater skilter. Jeg har ivalest at gjøre ved å halda mitt egna mumihus. Men har jeg med nu med gav med over? Her stod okkurs vittfevnande landbuna. Jeg har ikke fratt som en løgent av råda kall. Hei, kunne du ikke lete onkran som ikke skilmæver hentan harsk for alt som Nei, ikke tælinger om. Hva har baroneren sagt? Bør meg, herre advokater. Hva vet du? Jeg er ikke snottig, og jeg vil bare si at jeg så å si en av mumifamiljene. Skru at du bare sitter nye snåtte. Hva som er du? Stend du her og sier at om ingen annan vil ha herragæren, så skal du teka han. Och varför kan vi tog sig med det? Att du ska få bruka det. Ta för du var inte bara till han själv. Ta man vara avnäcka mer än nöden och till ser ovanligt att näka skjuter för att jag kommer i arv. Farväl, tion. Vi till hörm Martiner våns vi inte av kon har advokater. Att det helst inte har sagt detta. Men det kan väl vara att jag tycker att kanske inte är helt så bort samman om kämmer. Ha? Hese seinaste 5 årene har ikke røkt av gæren, og her har jeg sikst at her spøker. Ha? Sitt du spøkelse? Så sikst, og nekvas høvrig i med stolda kjent og gata først som hent av gæren og middelen år og der, og nu dittar angens her godt her langer. Ja, hatta jo, men sann ikke tespillet. Nu må til en skilja bedre kvita kan skal være klakt å si arv fra seg. Noen løgnlig pengehål og punchli kommer? Ingen veit hva fjellet som det tar med funa og gulven, eller i lunden ikke om at hela. Hun rævlig. Hvordan ta? Her alt vakse vilt i flere år, og nu alt under gregge. Hun lydes mest en frumskåe. En frumskåe? Ja, og det jau i koma henne. Som det spennende. Så? Helt du ikke mamma, pappa? Som du romantisk vinner frumska og slotte. Et spøkelse vi lengst bjøter og jatten klær. Hva hente sånne sammen vi må med? Kunne vi ikke færre? Ja, kom nu! Jeg vil vite om
spøkelsen og skjønnelig. Boja nu, kväll du. Jeg har vært av at her hei dama vel her. Så gjør vi det. Hurra! Evig Skatter! Nøyars harskbaroner. Det meg det gikk så fjørt? Det kunne vi ikke kvinne noen. Men vi kvullte og Johanne. Mumrikur visste hva han kjørte over etter Mumidalen. Ja, men gode snodde. Du kan saktans vänta vi nu om du vill. Du kan spara rotla alla vägen efter i Momedalen efter ångare tog. Nå her? Ja, det er også. Det er sannelig ikke helt lyd, ja. Men nu er jeg vidt at vi spøkelse og øtlund. Ja! Hurra! Jeg så til huset! At de måtte åtaka. Jeg visste at du var så kvilt det. Hva gjør du annars her? Släpp der at du kastet beina veien, ja. Borste, vet du hva halsen? Borste! Nei, her var den at her alt blive marker. Så der er plumskov i en seg som heter Pølk. Hold fast, Snotte! Slipp ikke! Køyra, Snotte! Emilian, hjelp meg ikke! Hjelper, Snotte! Køyra! Hurra! Jeg vil slippe en tur til snart jeg blæger brev. Køyra nu av dit! Køyra! Nu blir det opp! Ui, herlands navne. Hetta er min ikke småvis, hæ? Noen inne? Vi råper du så i bøyrøngen. Utan noe spøkelse sjålvande. Nevn ikke så spøkelsene. At de må være harskbaroner. Nu så løser han ut. Holen kommer etter meg, ja. Du over alltid etten av vittar. Det er ikke vært så gærlig jeg har haft av bøga sånn som heter her med Mumihusen. Kan det komme nå? Ja, ja! Oi, hesen køkeren. Hei vi gaur haft heim i Mumihusen nun, ja. Her røngen. Haha. Ai. Au, Jessiasson! Punka som du frekor! Kom inn! Lutla må jo snart at den her avkrekva seg sammen. Så hvor gjelder du til, Snotte? Så jeg hørte der teska og knisa. Hette er ikke for mak. Hørte du det? Ja, og hadde var først til Lutla må gjøre snorstetan. Men hvor var det så? Jeg vet ikke, men vi kunne spørre, ja? Nei, jeg vil ikke vite for det er. Hvor er det? Men damer og ikke skjønlige røtter, kom vi denne. Kom. Hva? Hva nå? Jeg er sånn gjen. Her er også løye. Hvorfor så? Jeg halte det at jeg ikke var se. Nei,
vet du som dammar och... Du skulle ju för rotaspel, va? Hysj! Her har vi et lille moi. Nå snorska det denne. Jeg har funnet det. Nu skal vi bare Säg inte att du tar kräkva så samman. det var Eva Vita. Ansett sången ska frøyre. Röten attor. Hva er dette? Släpp dig om bort och herne. Frias man være og gjøre som hun sier. Vad är det som händer? Hå? Skulle det gå? Nei, Hver man pinna brenner vera her i huset nå. Detta var sannliga gå tjänasta. Vi helt att jag är som bötnen har funnit på något spel. Oi, hva er det lilla moi? Hei, moi. Oj, man har dotter ner samma i sången. Her! Vi blev så bänken. Godt at du slapp så vel. Selv om jeg nå at jeg vet at det er pur onøyd av å være pension om det. Nettopp, ta upp det där vita att när sån är kvar är det allt och lojtla näka kan hända mig. Jeg føler av meg at onkel er her. Så, her er du. Nei, ikke flere. Var det ikke du som bjerget åkken undan at dette nye gjør gulvet ved oss i himmelsåndsjene? Vi vil at så feien slipper takka deg for det du gjør det. Jeg rønte bare bjerga strøntjene. Jeg gjør det til skakke, Johanne. Det var ikke ved vilja. Jeg er han som skal reie. Så kløkk har vi ikke vært i 600 år. Og jeg er ikke så reie. Nei, men jeg var eist jeg sin til skakker. Om jeg skal si som jeg er. Det var godt. Men si meg, hvor er du så ikke bensjen nå? Jeg råkner nesten eisne vi at jeg er vært fra meg sjølven av rastle om jeg ikke er i hitt spøkelse før. Her var du? Ja, og jeg er noen vita som ikke langt vil nytter ut igjen i åtju til var kommet jeg ved en rett om spøkelseskipet. Olvara? Og pappa kjente jeg eisne spøkelse da han var unker, og jeg halte det var gode vinner. Pappa, den er sannelig heppen. Og hvordan mener du? Jo, satt å sies, er det eneste spøkelse som er etter her harskagere. Øtlig hinner Haruben. Svarste greive fikk bostrenner vedra nått 1633. Min elsker i frurøyker for en dag og bare opperøyk. Men hvordan land gjør du så veldig ensomme til å harskager? En 200 år. Olvara? Ja, tyvärr. Och det fäller mig svårt. Men då är man så väl gott andligt prat. Oi, helas navnet vil da så si at du ikke vil prate ved nekkeren 200 år. Men nu har vi lagt det leder så att de har 2 dejlige loja til euro atte. Stod på sig vid ett spökelse? Hon eide kvita grev innan, og hun vil feine av ångrarna prata vi. Nej, du väl att prata vid spökelse. Värre tyckon för hävn är vi i salarna. Eller 10 dig i liv. Jeg halte noen helst vil tåsa vi med. Ha, hon bara tar sig vid onklar som inte har som näck innanför det. Bjöd henne till tövra. Hon kan ju veta kallt han med. Ja, om dagen kan jag sakta så att ni hittar något. Nej, du kanst inte. Får jag inte? Det tårer du inte. Jo, det tar jag. Jeg halte ikke denne damer dagsløse.
Du nakar se spøkelse alle som det, ja? Sjølva de ikke, du tar det og skjønlig. Helgens! Hei! Og så kan jeg helt være en grus. Hetta frøyrike greive. Han har sine serheiter, men han var en rattemærve. Han ser ut som en rattemærve. Men hoksa seg, han setter seg ved kvart her i høyt at jeg sossa jo nek. Jeg husker vi når jeg gjør okkur vi etta. Ja, skal hetta være skile, slipper mummi unga til å sova. Hatt vil det hemmor. Lagn og løtta narskast, og okkom tørvar størliga hjelp tøyna. Kom beina vegin. Her da. Takk fyrir viner mun. Hesum kan han holdt hvis ikke stande møte. Det var nye. Det var snilt av dere nuta hjelper jeg saft som blekk upp i rjannene. Ligger vi nu? Kvite du kan jo lete hva det? Nu må det ta i være flit at det kunne sende til vi få kjøttgjester. Og ta meg gæreren så jeg så happelig ut. Ja, innvitt ikon fort. Hei, lett jeg sjå jeg røyna til kun måte mer. Jeg er så dølt som snåtte. Før jeg sitter ditt her og gå etter. Av sted, vet du kun. Kom av sted, av sted! Hva? Hente, mamma. Hva gjør det? Det var godt du komst. Så tek du en hånd og vi ikke okkom. Vi tar ur å gjøre. Fikk vi de fann i løvene? Nu kommer han. Jeg halte jo en dame vel steg. Jeg må si at det er utrolig om vånsviken. Hvor er du til utla mui? Hatt er det nøyeste spøkelse. Er ferien om at han ikke så hona lir? Gær veta konkur. Det må være genga. Nu ser lunden ut som en rattelig lundatte. Ja, vi hilt han av Trondja til henne hjelpende håndkrevinna. Hun la i årakt. Det var sannelig han i omhugse. Ja, jeg må vikenga at han mest var på appa for jeg takka. Jeg her. Jeg så ikke noe antvero. Ja, det var eisne tunge på at han må være gamle vimmer av på appa. Olvara? Ja, og han er kommet her og hitta til. Pappa skriver til hans og ber han komme vid jokken. Pappa slige spøkelsesbuen er så fraliga gammeldags. Pappa sier at han er eldre enn harskagerer og av kongeatt. Nei, hvordan ser det ut, luttelig møyne? Du ser oss nok. Jeg halte at han leitar etter der. Dyr. Hikk, her kjent av kvita grev indan. Er du ikke glad vi sendte deg brevet, mummi, mamma? Jo, det er visst. Og så avgjørte mumifamiljen at leta spøkelsen og harskager og færa høymatur i mumidalen. Hva er det for fjæta nett at du må spøkelsen harskager? Hei, bare det ene som ikke tramper jøkken det gamle råttna gulvet. Hei, bøten! Skum deg om! Nå synes jeg vidt mumidal! Som han er underverkur.
Hitje. Jippi! Nei, du skulle ikke alltid renne undan, bøye det mer. Jeg skal gjøre okkur etande bøyna veien vi kommer heim. Jeg orker ikke genga noen. Så kan du rådla, mann! Heima i Mumidale var alt som vant. Solen skøyn og luften var høyt og tung. Men nu var ikke som helt av være kjeiligt langur. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et le og minnas til alt som vi tar då i det og Mumi. Nu dæmur lien kjøtt natten nær tja Mumi. At sova og færa i dalen og her tja Mumi. Tog natten best til at sova oi, men dreiman tar hava omgant og frøy tja Mumi. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel